til barnevernspedagog. Og det vel første gangen, tror jeg i hvert fall, at vi har med oss en vassekte saksbehandler i konkurransen. Det var på tide. Dette Tooji. Jeg jo en Oslo-gutt, og jeg har lyst til å bringe inn litt av Oslo også. Så derfor så har jeg fått inn et litt street-aspekt i hele showet. Jeg jobber som barnevernskonsulent i barnevernet. Spesielt når jeg har jobbet med vanskeligstilt ungdom, og jeg møter dem og ser øynene deres. Den smerten som de sitter med, kan jeg kjenne på litt selv, da, med min families bakgrunn. Da får man veldig mye på hjertet sitt som man har lyst til å si. Og jeg tror musikken for meg blir en kanal for å formidle de tankene og følelsene. Det vi kommer til å bringe på scenen i kveld kommer til å være mystisk. Det skal være en spennende stemning. Og ikke minst så kommer det til å være gøy. Melodi nummer 1, Tooji, Stay. Kjempefin start her fra Flore. Vil du ha Tooji videre til finalen, så er du nødt til å gi han en stemme. Og det gjør du ved å sende et ettall til 26600. Eller så ringer du 829-49001. Vi skal nå kåre andreplassen. Og på torsdag så ble det bestemt ved trekning at den som nå går videre til finalen, skal åpne
hele finalen. Det er en stor greie å være første artist ut. Og første artist ut i finalen og andreplassen her i kveld går til. Gratulerer med dagen, Tucci! Kan du forklare det norske folk hvordan det er å stå på den linja der? Nei, wow! Herregud, jeg svetter, jeg må tisse og... Shit, altså! Det er litt rart at jeg skal åpne opp neste show også, så det blir gøy! Ja, nå har du gjort det en gang før, så det er bare en uke til. Ja, det kommer til å bli dødsgøy. Kan jeg bare si takk til Katrine Synnes, manageren min, familien min, vennene mine og alle dere der ute som har støttet meg. Tusen, tusen takk! Men du, Torji, du må kanskje ta deg fri noen dager fra jobb neste uke. Of course. Jeg tror hele barnevernsgjengen rur og feirer her nå. De gjør det, ja, så det blir stengt neste uke. Selvfølgelig. Nei, det blir det ikke. Gå og gjør deg klar, Torji. Vi er klar til å høre Stay en gang til. Og nå vet jeg også med en Tucci-mamma som skal få seg en real festdag. Hun er så glad. Hun kommer til å danse, og nå skal sønnen stå på scenen. Og kanskje ender han opp i Baku i mai. Men først så skal han til finalen i Oslo Spektrum om en uke. Åpne showet der som han gjør her. Og nå gjør han seg klar. Han er kokvarm. Han har på seg hettegenser og skinnjakke. Og det er jo alt for mye, men det ser bra ut, Tucci. Her er Tucci med Stay. Yeah.
Det er veldig fint med glade gutter. Tooji er videre til finalen om en uke.